Har du en kalender fylt med møter, der det ene starter så fort det andre er ferdig? Føler du at du ikke har en sjanse til å ta en liten pause mellom møtene? Da er du heldig. For nå kan du og dine medarbeidere få automatisk hjelp av Outlook til å skape litt plass for pause i kalenderen når du planlegger nye møter. Følg med og se. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Med flere møter tett i tett etter hverandre i løpet av dagen, er det mange som opplever at de skulle gjerne hatt en liten pause mellom slagene. Det ene møtet starter så fort det andre er ferdig, og dagene kan bli ganske stressende for de fleste av oss. Hadde det ikke vært deilig hvis du kunne fått 5 minutter mellom møtene til å hente deg inn? Eller bare ha tid nok til å rekke å komme på møtet som booket etterpå. I Outlook får du nemlig en funksjon som automatisk reduserer møtetiden når du planlegger et møte. Så dersom du booker inn et standard møte på 30 minutter, trekker Outlook automatisk fra 5 minutter, slik at du har en pause frem til neste møte. Og planlegger du en time eller lengre, vil møtet reduseres med 10 minutter. Det er enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook slik som dette. Klikk deg først inn på filmenyen her oppe til venstre, og så på alternativer som du finner litt lengre ned. Her på menyvinduet i Outlook skal du klikke på kalenderalternativet, så er du nesten klar. Innstillingene du ute etter finner du cirka midt på vinduet her nede. La oss starte med den første innstillingen, som heter standard varighet for nye avtaler og møter. Den står på 30 minutter som standard og bestemmer hvor langt et gjennomsnittsmøte er. Her kan du velge alt fra en halvtime til og med opp til 2 timer, men 30 minutter passer perfekt for oss. Men la oss gå over til det vi ute etter. Hvordan få Outlook til å lage pause mellom møtene? Gå til innstillingen like under som heter «Slutt avtaler og møter tidligere», og huk av denne slik som dette. Nå vil Outlook automatisk korte ned alle møter under en time med 5 minutter, og alle over en time med 10 minutter, slik at du får en velfortjent pause mellom slagene. Du kan enkelt velge lengre pause dersom du synes 5 minutter er for kort. For eksempel 8 eller 10 minutter eller 0 dersom du ikke trenger noen pause på møter under en time. For møter over en time har Outlook satt opp forslag på 5, 10 eller 15 minutter. Her har du også mulighet til å velge 0 dersom du er supermann og ikke trenger pause på lengre møter. Når du er klar, klikker du OK her nede til høyre, så er du ferdig. Outlook lager nå automatisk ledig rom i kalenderen slik at du kan få deg en velfortjent pause mellom møtene dine. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.